Hva er det vi skal til med her nå? Det er ikke så skjønner at du filmer, vet du. Det er et spørsmål. Hva er det vi skal til med her nå? Hæ? Bra svar. Nå skal vi kjøre snedskuter. Gleder du deg? Ja, jeg gleder meg veldig. Vis det i kroppen da. Dette blir skikkelig. Jeg er nødt til å lese opp litt for forsikringen for dere. Og den sier at dere ikke lov til å drikke alkohol, og det skal være fylt til 16 år. Dere må si fra hvis det er feil og mangler på kjøretøy, kom alltid inn i depoet der. Og ved uvettig bruk av kjøretøy eller kjøring i strid med betingelsene, så er man økonomisk ansvarlig for det man måtte ødelegge på skuteren og på tredjemann. Og ved skade på kjøretøyet så er det alltid ansvarlig for kaskoforsikringens egenandel, som er skyhøy på disse to maskinene her. Så dere må ikke kjøre ut og velte i svingene. Det må dere passe på at dere ikke gjør. Da går det, da koster det skjorta. Så dere må... Hvor dyr skjorta er? Hva? Hvor dyr er skjorta? Den er faktisk halv 15 000 på disse to skuterne her. Og 6 på den. Så det må dere ikke gjøre. Disse går veldig sjelden i utleie. Vi hender vi bruker dem inn i firmaet, men da gjør vi oppmerksom på at de er veldig dyre. Vi kommer til å bruke... Skal vi bruke 4 skuter, går det? Ja. Så vi tar 3. Ja, vi tar 4. Vi tar 4, ja. Det gjør vi. Og så, da har vi den klar. Da skal en få lov til å signere her. Hvor er du den? Vi er på skuterutleie. Vi skal dø. Ja, vi skal dø. Ved skade på kjøretøyet så er det alltid ansvarlig for kaskoforsikringens egenandel, som er skyhøy på disse to maskinene her, som er skyhøy på disse to maskinene her, som er skyhøy på disse to maskinene her. Så dere må ikke kjøre ut og velte i svingene. Opp med hånd! Ja, alt er ok. Hva som skjedde nå? Nei, det måtte jo være en annen som kjørte over emne enn hvis det går på. Hvem skal gå galt? Vi skal få revier her. Ja. Daven er fløy! Bare et hull i bakken som jeg har dykket langt inn i. Bakken var forslått. Så jeg på de hoppene, det var liksom lett da, helt sånn der 3-4 meter, pang, og så opp nye 3-4 meter. Det var en elv, en bekk. Ja. Du hoppet 15 meter, 10-15 meter å hoppe. Men det er så flatt lys, og du så ikke noe. Jeg så ingenting, jeg plutselig så bare... Nei. Åh! Nei, det er noe å kjøre utenfor løpet. Ja, bare tenk det. Ja, det er egen andel! Det er det som er farlig å kjøre utenfor. Du kan ikke tenke at nå skal jeg kaste meg eller noe hjelp. Nå skal hjelp. Du trikse hvis du bare henger etter styret, så... Der røk egen andel, tenkte jeg. Var det ingen som... Nei, nei. Vippe den bryteren. Hæ? Tror du den lille bryteren må vippes? Hvilken da? Den ved siden av drahåndtaket.
Sånn? Ja. Der? Ja.